6 måneder senere, så kommer det endelig et pip fra meg på YouTube. Jeg har endelig lastet opp en video, folkens. Hei alle sammen, hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Velkommen til en helt ny video. I dag så er jeg her sammen med Vennla. Rebecca Andy! Wow! Det er veldig skjønn når kanalen din dør og du trenger hjelp. Ok, i dag, folkens, så som dere leser på Twitteren, jeg må selvfølgelig tisse litt, men jeg skal ikke svare på det enda. Men dere må følge med da, og se hva som skjer. Vi skal i hvert fall ha en Q&A. Vi har allerede funnet en mukbang på kanalen, så dere må gå og sjekke ut når dere er ferdige her. Eller med en gang, tror jeg. Eller med en gang. Nei, men det da fikk jeg til hele den her først. Og hvis du synes den allerede er kjedelig, så har vi gjort et problem. Men ok, vi har noen safte spørsmål til dere i dag, til oss. Ja, til dere. Jeg tenkte vi skal svare på nå. Første spørsmål. Jeg tror ikke å si hvem alle spørsmålene er fra, men er du slash dere forelsket i noen, og eventuelt hvem? Fortell. Så, du kan begynne. Ja. Det er vel kjæresten min da. Ja. Ja, nei, om jeg er forelsket i noen for tiden, hvem vet, kanskje? Ja, altså, jeg er ikke noen direkte forelsket i noen. Forelsket, men det ligger der, liksom. Det var veldig kleint. Ok, jeg må bare ta meg til lo, for hvis ikke så blir det her veldig kleint. Ja, det blir veldig kleint. Og Fett kommer til å bare... Hva? Ok, jeg har et litt annet spørsmål som vi egentlig kan diskutere litt fram. For her føler vi to står litt forskjellige på, egentlig. Altså, kan dere... Altså, hva synes dere om alkohol og tobakk da, for de som er under 18 år? Jeg kan begynne på den da. Jeg kan begynne debatten. Innlegg. Ok, så jeg mener at det er helt greit. Hvilken alder tenker du liksom er... Jeg tenker at alkohol, det er forskjell mellom tobakk og alkohol. Og det er forskjell mellom røyk og snus. Jeg tenker at alkohol, hvis du er en person som klarer å ta vare på deg selv, og som vet at du er ansvarlig, så tenker jeg at det er ikke et problem å starte å ta deg et par pils når du er 15 år. Men når du vet at du er ansvarlig, da? Hvordan du vet at du er ansvarlig? Når du klarer å være hjemme alene uten å rasere huset. Ja, men det er mange som er sånn, å, jeg er kjempeansvarlig, klarer det, jeg vet hva jeg gjør, liksom. Ja, det er sant. Man skal alltid være forsiktig, man skal alltid gå ganske rolig i starten. Men jeg tenker sånn, jeg begynte da jeg var 15 år, og jeg var dritings første gang da jeg var 15 år. Jeg hadde akkurat blitt 15, tror jeg. Jeg gikk ikke å bruke ordet dritings, jeg var veldig bruset. Og jeg var ganske sånn rolig i starten egentlig. Første året jeg begynte å drikke, så drakk jeg ikke noe særlig. Men da jeg ble 16, så var det ikke noe, så presta jeg og sånne ting. Jeg tenkte sånn, jeg har klart å ta vare på meg selv, og så lenge du er ærlig med foreldrene dine, og bare forteller hvordan det er, og hva du gjør liksom, så er det cool. Tenker jeg da. Nei, jeg synes liksom, altså, jeg tror det er greit liksom å drikke litt før du er 18, men det spørs liksom hvor er grensa for, liksom hvor gammel er du da? Jeg tenker liksom sånn, ok, du er 17, blir snart 18, da er det liksom, i hvert fall da veldig mange jeg kjenner som liksom hadde ikke drukket noe før begynte å drikke litt da, og selv så drakk jeg egentlig ikke før jeg var 18, og nå drikker jeg liksom litt og liksom kan drikke litt, men det er liksom ikke noe sånn, jeg gjør ikke det, jeg vil ikke drikke fordi at noen andre sier at jeg skal gjøre det, eller noen andre sier at å drikke da, eller drikke mer, eller liksom ta en shot eller sånne ting, men liksom jeg drikker det jeg vil, og da liksom, jeg kan kose meg liksom med det jeg vil da, og ikke liksom, jeg har aldri vært ordentlig full, eller liksom, jeg har vært brisen liksom, men det, men jeg føler på en måte heller ikke noen behov for å liksom, og jeg tror det på en måte skal være like greit, så fordi at det er veldig mange som er sånn, åh, men jeg vil drikke før jeg blir 18, men også mange som kanskje ikke vil da, men så er det så mange andre som gjør det, og jeg tror det man liksom må tenke litt sånn at, jeg sa hva før jeg blir 18, så sa jeg liksom at, da folk er sånn, hvorfor drikker du ikke? Så er det sånn, jeg venter til jeg blir 18 liksom, eller sånn, det var liksom helt sånn, det er liksom helt lov, det er jo ikke lov å drikke før man er 18 en gang, liksom. Jo. Saksopplysning, saksopplysning. Ja, ok, greit da. Det er lov å drikke, det er lov å kjøpe alkohol, men fortsatt så skal man jo ikke, altså. Det er en grunn til at grensen er 18 år da. Det er sånn, hvordan skal du forklare det politiet liksom, hvis du blir tatt dritings? Selvfølgelig, det står loven, det står ikke noe om at det ikke er lov til å konsumere alkohol. Nei. Men skal ikke tilbudes eller serveres, eller tilbudes man er under 18 år, og du skal ikke kunne kjøpe det under 18 år. Så det står på en måte indirekte da. Ja. Men vi hopper videre. Nok digresjoner, måtte jeg få si. Vi kjører videre. Likte dere hverandre som mer enn bare venner? Det spørsmålet jeg fikk jo egentlig litt på... Ja, vi svarte. Så hvis du har lyst til å se mer som i dybden, så må du gå over på hennes kanal og se det på. Men vi likte hverandre på en måte, men vi hadde ikke følelse for hverandre. Men det var på en måte vi var... Jeg vet ikke sånn at vi var mer enn venner, men vi var på en måte sånn... Vi visste ikke hva som var greia da. Nei, og så tror jeg det var liksom noen perioder hvor jeg kanskje var litt mer interessert i det, så var ikke du egentlig... Ja, liksom fram og tilbake. Så ble det bare sånn, ja,
Du ble kjæreste også bare. Og så fikk jeg kjæreste, så ble det liksom, ok, da var det bare helt død. Ja. Så for dere som ikke skjønte det, så er vi ikke sammen. Nei, vi er ikke kjæreste. Men jeg lurer på, ble du litt sånn, når jeg ble sammen med Fjerte, var du litt sånn... Jeg var ikke sjalu, men jeg tenkte sånn, ja, men da... Da er det avklart, liksom. Ja. At da var det sånn, ok, da var at liksom, da du måtte satt en strek, ja. Liksom, over sånn. Ja, bare sånn, ja, ok. Jeg liker det, jeg har fett kjell, liksom. Det er bra. Rudere! Var dere egentlig sammen? Nei, det er jo også for ganske svagt. Ja. Jeg var veldig glad i å bruke det som clickbait, og jeg har brukt til clickbait som på denne videoen her også. Akkurat det spørsmålet, faktisk. Vi vil starte på det. Vi var ikke sammen, men vi var veldig glad i hverandre. Ok, jeg er litt sånn off om hverandre, men jeg blir sånn om oss selv. Hvorfor startet du med YouTube, Rebecca Andrine? Det var fordi at jeg hadde blogg, og så lagde jeg noen spørsmålsrunder og sånn på video da, for det hadde jeg sett at andre hadde gjort, ikke sant? Mm. Og de er veldig kleine, så hvis du ser på de, så jeg var skikkelig sånn... Jeg tror jeg var liksom litt høy på meg selv, fordi jeg hadde akkurat vært med jenter og sånn. Sånn. Ja. Og jeg var sånn, har lyst til å bli modell, så sånn... ja, eller jeg har bare tenkt på det da, og så var det liksom, og så var det sånn, jeg synes det er litt sånn irriterende når folk kommer bort sånn. Det er liksom ikke irriterende, men det kan jo bli litt sånn slitsomt noen ganger, at det var så skikkelig sånn, og det er skikkelig klart å se tilbake på, og jeg er sånn, nei. Men, ja, og så ble det bare sånn at jeg lagde mer og mer videoer til bloggen, og så etter hvert så var det sånn at det ble liksom, først var det sånn masse blogg, lite videoer, og så ble det liksom sånn, og så bare kastet vi vekk bloggen, og så ble det på YouTube. Mm. Nei, jeg har jo delt på YouTube i veldig mange år. Jeg kan ikke huske når jeg begynte engang. Det var jo Minecraft-tidene for mange år siden. Ja. Og så tok den år igjen før jeg begynte igjen. Da begynte jeg egentlig før jeg samlet å lage innhold egentlig. Jeg bare samlet å redigere og filme og sånne ting. Så da begynte jeg å sondre vår kanal, Henning og Sondre. Og så tenkte jeg at det begynte å dø ut litt rann. Og så tenkte jeg at nå er det så bare skjønner jeg meg. Så da bare startet jeg med en kanal. For at jeg bare synes det er gøy å lage videoer. Vi går videre. Ok, hvis vi nå snakker om temaet som... jeg håper ikke noen tar så nær av våre svar eventuelt. Men veganere. Og det er jo, for de som ikke vet hva veganere er, så er det på en måte en ekstrem versjon av vegetarianere. Men spes til ikke kjøtt, ikke egg, ikke noe som er fra dyr i det hele tatt. Ikke ost, ingenting. Ingenting som er på dyr. Nei. Ikke engang okseurin. Men da, det er lurt på, kan de som er vegetar, kan de drikke da Red Bull, siden det er teorien i det? Det kommer fra også. Det mulig man ikke kan, eller sånn. Det tror jeg ikke de har tenkt på. Men det er jo vegetarianere som ikke spiser for eksempel sånn, noen sånn gummigodteri, er det sånn gelatin. Ja, mm. Så det er folk som ikke spiser det da. Mm. Men jeg tror det er liksom, noen er liksom mer sånn, ah, det går bra liksom akkurat det der. Du har pesketarianere og sånn da, som bare spiser fisk. Men... De spiser jo ikke bare fisk, det er bare... Ja, altså sånn... Har du sett sånn du spiser? De spiser bare fisk, det er den eneste spiser du liksom. Ja, men ok, hva synes du om egentlig konseptet å være vegan? Jeg synes at det er på en måte fin tankegang, og veldig sånn... jeg fikk ønske at... Eller, jeg spiser ikke så mye kjøtt, jeg prøver liksom å liksom, ikke spise så mye kjøtt, ikke sant? Du spiser jo vegetar nå. Det er det ikke. Nei, det er skinkin. Det er skinkin. Ja. Men jeg har tenkt å ha en sånn, faktisk en sånn der en sånn uke hvor jeg er sånn vegan, prøver å være vegan en uke. Ja. Og jeg prøver liksom å, man må være veldig sånn, lage veldig sånn matplaner for å få seg det man trenger. Og liksom, man må være mye mer forsiktig, fordi at når du ikke spiser kjøtt, så er det mye du ikke får, eller sånn ost og egg og sånne ting, at det er mye du trenger da, som du ikke... At liksom, det er veldig, jeg tror det kan være veldig slitsomt å gå på det, men jeg, eller sånn, å gå på det. Ja, så fort du kommer på det inn i det, så føler jeg at det blir litt etter da. Ja. Men sånn som jeg er en veldig kreativ type. Ja. Og så når du ser, jeg er jævlig tynn, så jeg trenger veldig kjøtt. Ja. Ok, folkens, siste spørsmål før vi runder av. Hvilken sport trener du som når du var liten, Rebecca? Jeg har vært på dans helt siden jeg var 4 år eller noe mer. Jeg gikk på ballett, dans, nei, ballett, jazz, hiphop, ja. Jeg kan spille hiphop faktisk. Og så har jeg gått på fotball 1,5 år. Wow. Nei, jeg har drevet med så mye at jeg ikke lenger kan telle det på 2 hender. Sær? Ja, nesten. Oh. Nesten. Jeg har drevet, jeg kan ikke huske alt, men jeg kommer alltid på nye ting. Så jeg drev med hiphop, jeg har drevet med ballett, salsa. Nei, ikke ballett, jeg mener salsa. Ikke ballett. Jeg drev med salsa i sånn halvt år på barneskolen. Okay. Og så har jeg drevet med amerikansk fotball, håndball, kung fu. Det er mer, men jeg kommer ikke på det. Du er egentlig veldig som du har sånn, du fant deg aldri til rett inn. Nei, bare... jeg spilte fotball lengst da. Jeg er ikke 1,5 år. Jeg er mest for å få pokaler. Vet du noe da?
Ja, men det var jo bare, alle fikk jo det da. Jeg var bare med i to køpper, og så fikk jeg kalkulum, så det var jo... Ja. Nei, men ok, folkens, jeg skriver den appen her kjapt, for du begynner å trykke ut nå. Så husk å like, kommentere, abonner. Abonner på henne også. Jeg digger alle, takk for at du så på igjen. Håper at dere er glad for at jeg er tilbake, og ikke stikk av når jeg trenger... Ok, folkens, vi snakkes en gang neste gang. Ok, ja, alle! Hei, ja. High five!